Ja, velkommen til nok en episode av Sportsprat. Uff, jeg er sliten etter den. Er du sliten? Ja. Ja. Men vi skal snakke om hvorfor jeg er sliten etterpå, men, vi skal tilbake noen dager først. Vi skal helt tilbake til onsdagen. Mm. Det var en hengekamp som ble spilt. Vi må oppsummere en halvspilt runde 29 egentlig. Mm. Denne episoden her da, vil jo da dreie seg om Premier League, det som har blitt spilt, kall det, denne uka helgen, og så blir det en halvdel med FA Cup-kampene. Ja. Så for de som tuner inn her nå, de må bare forstå at det er Premier League først, og så er det FA Cup-kampene etterpå. Mm. Så men kanskje rett og slett ikke ta onsdag, men mandag 11. Mandag 11, ja. Chelsea Newcastle. Ja. Mm. Vi starter der, den snakket vi for så vidt litt om. Ja. Mm. Men vi rakk ikke ta med den på forrige oppsummering. Nei. Men hvis vi går på den, så er det Chelsea vinner jo da 3-2 mot Newcastle hjemme på Stamford Bridge. Mm. Det er jo en ja, hva kan man si om den kampen? Nei, altså, hva skal man si da? Newcastle fortsetter med dårlig borteform. Ja. De er sånn finne seg selv opplegg nå. Jeg synes de, altså defensivt, jeg synes de slipper inn så vanvittig mye mål i, kontra hva de gjorde i fjor. Ja, for at nå har de sporet litt av i forhold til der de egentlig skal være, tenker jeg. Med hensyn til antall poeng, måten de spiller, altså rett og slett det prosjekt HAL, kan man kalle det. Det har variert veldig i år. Mm. Ja. Ja, det har jo det. Ja. Det altså, jeg tenker bare, mange sier jo at når du kommer til Europa, så må du ha en stor nok stall og en god nok stall. Ja. Og det virker som de kanskje ikke har hatt en stor nok stall da, og en god nok stall. Eller god og stor. Den blir ja, viktig. De har den stor nok, men den er ikke god nok, rett og slett. Og de kjører jo, de prøver å, han er jo glad i den samme elveren, så han kjører jo den ofte. Mm. Det blir jo tungt da. Ja. Og greit, han Louis Miley er god, men han har spilt kanskje litt for mange kamper som 17-åring, jeg vet ikke. Ja, ja han bærer litt stort ansvar, synes jeg. Ja. Men hvis, det er jo litt sånn at hvis han er god nok da, så skal han jo på en måte få å spille. Ja, ja, ja. Premier League-historien har jo ganske mange sånne historier med seg i forhold til det, men han har vel... Absolutt. Så man skal ikke kjimse av det. Nei. Men ja, nei, så de taper igjen på bortebane. Chelsea vinner på hjemmebane. Man har jo liksom etterspørt de litt grann, men vinner nå. Cole Palmer føler jeg bare blir viktigere og viktigere. Han har bare hatt en viktig gjennombruddssesong. Jeg synes mangler bedre en jævla god første sesong i Chelsea, og har vært utrolig viktig. Mm. Det er morsomt, det skal vi ta med neste gang. Det har vært morsomt å se hvor mange poeng han har han har fikset for Chelsea i år. Mm. For det tror jeg er ganske så mange også. Mm. Ja. Det er mye målpoeng i hvert fall. Ja. Så vet du Jackson da, og Mudrik. Så det er jo, Mudrik er ikke ofte, ja. Det er fint for han da, å få disse gutta i gang da. Ja, nå begynner jo Jackson å komme opp i et sånn halvårleit antall. Mm. Han trenger bare en, altså han trenger bare bitte grann mer flyt, så er han oppe og nikker altså. Mm. Men det er viktige 3 poeng for Chelsea da, og desto verre for Newcastle egentlig. Ja. Tilbake til Jackson, så er det, kan jeg holde på å si, det sammenligner litt med Høylund. Mm. Tallet begynner å se bra ut, men det var en treg start. Ja. Mm. Så, nei, det er riktig. Men det gjør jo da faktisk at Newcastle er nå nede på en 10. plass. Mm. Det er langt unna der de egentlig mener at de skal være nå. Altså. Mm. Så der er det en stor jobbgjøre, og Chelsea da har jo begynt å klatre litt i randet, men de er også et langt stykke unna der de egentlig skal være. De ligger da på en 11. plass. Det er ett poeng som skiller de to lagene der nå. Mm. Ja. Problemet her, tenker jeg, da, er jo da liksom neste sesong. Mm. Og det er jo, Chelsea snakker om å kvitte seg med noen spillere, og det ser jeg bare for meg her for å tynne ut stallen litt grann. Ja. Og spissen, mest sannsynlig. Mens Newcastle er liksom, er det de beste spillere de rykter om, sånn som Bruno Gimreich, som skal til City. Ja.
for eksempel, eller skal ryktes. Så da blir det der når det er de beste spillere som ryktes bort, da er det et større problem. Ja. Enn at liksom Modieke skal kanskje bort. Og det er det jo fordi troféer er ferskvare. Mm. Og det er såpass enkelt at hvis man ikke ser at prosjektet bærer frukter, slik som det er, man føler man egentlig er i primen, mm. så ønsker de seg jo til andre klubber hvor de da kommer på skuddhold. Mm. Og hvis altså Bruno, hva tenker du om Bruno til City? Er han god nok til det? Ja, det vil jeg påstå, men hvor, altså han blir jo da liksom Kovacic rollen da, hvor han spiller litt og ikke spiller litt, fordi Rodri i plassen tar han jo ikke. Så blir det jo da, det snakk om at det brødene skal bort. Ja, det er mye der da, som jeg synes er vanskelig. Mm. Ja. Altså, hvis det er Pep, så har han sikkert en plan. Ja, det pleier seg å være sånn. Skal vi snakke om midtuke, onsdag? Nesten den store skuffelsen, holdt jeg på å si. Ja, her Per Egil, hvis du hører på. Nå. Man blir litt lei seg. Ja, den er litt sur, rett og slett, på vegne av... altså, her leder Luton 3-0 til pause. Mm. Og så ryker hun på et 4-3-tap. Ja, det var skipt. Det er, ja, men det kan man godt si, men samtidig så er det jo bare rett og slett ikke godt nok. Mm. Ja, jeg er enig i det, og jeg... Og så... Ja, nei... De slipper inn for mye mål, altså. Mm. Det føler jeg er gjengangsmelodien til de andre klubbene som ligger der nede, Burnley og Sheffield United. Ja. Men altså... Jeg husker når Burnley og Sheffield United ledet i 2-0, begge to, forrige runde. Begge tatte poeng, men de fikk med seg ett da. Men her taper jo Luton alle tre, jeg tror det ligger 3-0 over. Og da er det nesten så, da... Ja, du meldte det, du. Ja, da er man nesten litt sånn ferdig, altså. For det er jo sånn mentale greier, men nå plukker de poeng i, altså, i helgen da. Hvor de er litt... Ja, da får du en litt sånn motsatt reaksjon, ja. Føles det kanskje mer ut som en seier nettelig, og kan bruke det hele, men... Men nei, altså, det er... Jeg er skuffende, altså. Jeg håpet når de ledde av 3-0 der, så var jeg litt sånn i... Ja, dette kan gå. Ja. Men så får de den... Det får så kjapt den første golen imot. Og da blir det vant... Da er det ille, altså, så får de to raske etterpå, og da... Og da har du motgang, altså. Da får du litt sånn mentalitet, da kommer mentale inn i bildet, og da blir det tungt, altså. Ja, for vi melder jo litt med hverandre til å begynne med. Når Luton ledet 3-0 til peis, så setter jeg melding bare sånn, oi, først, hva skjer her da? Mm. Og så tenkte du bare, ja, og så tenkte jeg, ja, det viser jo at Bournemouth er i dårlig form, men Luton da er på gang. Ja, på gang, eller den kan liksom slå til litt, da. Ja, ja. Men andre omgangen ville det seg annerledes, altså. Så, og det er, det tenker jeg i utgangspunktet egentlig bare er et tegn på en styrke hos Bournemouth, og en svak hos Luton. Ja, ja. Ja. Nei, jeg er helt enig. De skaper mye, da. Altså, Bournemouth, Luton prøver å holde ut, da, men de klarer jo ikke det, så, men ja. Det er en skuffende, skuffende kamp av Luton, og så er det en ditt og god opphenting av Bournemouth. Ja, og det tror jeg kommer, det er liksom, det er en boost for dems del, da. Ja, absolutt. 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 Mm. Men da er vi over på lørdagens kamper, og det er, da er vi på Luton igjen, faktisk. Ja, ja. Mm. Og der er Luton på hjemmebane mot Nottingham Forest, og den ender 1-1, ja. Hvor da Nottingham Forest leder lenge. Får vel for så vidt også noen mål avlyst eller annullert på noen sånne små ting. Jeg husker ikke om det var hens og litt sånn. Luton for hens i hvert fall. Ja, stemmer. Menge, ja. Stemmer. Men det er jo en tett og jevn match, men Nottingham Forest, de klarer vel utgangspunktet å holde på ledelsen helt til 89 minutter, hvor innbytter Berry kommer inn og klarer å faktisk sette det. Men det viser en fightervilje, da. Ja. Og det er, ja, og det er det man liksom... Det er jo Luton. Det er det man liksom har
sånn sett har blitt litt sånn glad i ja. Når det gjelder de da. Ja. De hiver seg aldri, så det er gøy å se på sånn sett. Men altså, individualistene til Nottingham Forest, altså Gibbs White, synes jeg er en ener. Så han er spent på hvor lenge de klarer å beholde. Og Elanga er, han er ikke ufarlig å si at det er han heller. Litt dårlig touch med ballen, det eneste. Så nei, så de synes jeg liksom, de har en sånn halvspennende lag offensivt, men litt sånn tyngre bakover. Luton kriger jo, og har masse små sjanser på dødballer, blir jo annullert for hens der. Det synes jeg litt sånn sånn, ja. Vi diskuterte den forrige gang, hvor det blir sånn skutt telefonen, eller ikke skutt da, men han hopper opp bak en duell, og så får han ballen i hendene, og det er den som du sa, da får han fordelen med hensen og putter. Jeg synes, jeg vet ikke om det er helt. Det er litt synd at reglene er sånn, men det er sånn. Ja, ja. Nei, så 1-1. Tror, altså med Luton seier, så hadde de vært på A-poeng med Nottingham, tror jeg, hvis jeg ikke husker det feil. Jeg drev og så på den mens de drev og spilte. 2 opp 1-1, ja. Så jeg tror de synes det er litt kjipt at de ikke klarte å ta 3 poenger der, altså. For da hadde det plutselig sett mye, mye annerledes ut. Også er man nærmere Everton, men nærmere Brentford også. Men nevnt Nottingham Forest bevarer jo da luka ned til Luton på det poeng. Ja, så. Og det som er spennende her er jo den der, det er de, altså pengebruken da, og poengstraffen. Hva som skjer ut av det med Nottingham Forest da, og Everton for den saks skyld da. Så det blir spennende å se. Ja. Vi må bare avvente den, den blir spennende å se på. Men da hopper vi videre til neste kamp, og det er Burnley mot Brentford. Ja, tar vi tar en... Burnley tar en 3 poeng. Ja. Det er ikke ofte man sier. Nei. Nei. Direkte rødt kort, region. Hva tenker du om den? Jeg synes han er rar. Jeg synes ikke det er... Altså, det er en straffe, men det er ikke direkte rødt kort. Nei, og altså, for en stund tilbake så var det... Man skulle liksom ikke bli dobbelt straffet. Nei. Så når spilleren liksom skal... Eller når spilleren ta, prøver å ta ball, så skal det ikke være rødt. Hvis han bare gjør det ufyrselig, så er det rødt. Ja. Jeg vet ikke. Den skjønner jeg ikke. Jeg skjønner ikke at det er rødt kort. Så nei. Klar straffe, ja, men rødt kort. Og det røde kortet da, det gjør jo at altså etter 9 minutter så får Brentford rødt kort, og da blir det kampen vanskelig. Punkt. Ja. Så er det greit satt straffe også. Ja. For faen, jeg putter igjen ganske fin goal denne. Ikke like fin som forrige, men fin. Ja, det er fint angrep da, kanskje. Og så er det en ganske grei stupheading av Ayer der. Det er ikke ofte... Når den putta 83 der, så var min første tanke da, var nesten sånn, nå kommer en til. Altså, de har slett inn så mye mål Burnley på slutten der, så jeg tenker at nå kommer det en til. Men så klarer du å holde ut da. Og... Ja, nei, det er spennende hvis de klarer å få en liten sånn steam nå. Altså, jeg har jo bedt dem om å... Eller, jeg har bedt dem om. Jeg har sagt at de rykker ned. Det har du, ja. Og det er 5 poeng opp til Luton. Det er... Ja, det er 9 kamper igjen av sesongen. Ja, ikke sant? Så det er jo fullt ut mulig. Men det er vel bare opp til Luton. Det er 8 poeng opp til... Men det er jo som vi sa, de må jo bare skaffe seg mest mulig poeng da, i håp om at, eller, ja. Det får vi ikke vite før etter sesongen. Ja, det er nettopp det, ikke sant? Så de må jo bare prøve å skaffe seg mest mulig poeng da. Men, ja, jeg vet ikke altså. Altså, det er ikke sånn at jeg tenker med en av mindre i 80 minutter, så er det ikke sånn at jeg tenker, wow, på Burnley. Men jeg tror de tar den 3-poengeren uansett hvordan den kommer, ja, altså. Ja, ja, ja. Det gir de totalt blanke F i, for å si det sånn. Så nei, så Company var fornøyd på sidelinja der. Så jeg tenker de feirer den hele helgen, og en uke til, og så er det landslag. Nei, bare ikke da. Men nei, men at de suger på den karamellen, for å si det sånn. Ja. Og så får de kanskje en god følelse, kanskje klarer å ta med seg noe. Ja, men jeg vet ikke, nei, to se. Ja, men det er som du sier, at det er utrolig viktig 3 poeng for å i det hele tatt gi dem en følelse av at dette er matematisk mulig og faktisk spillmessig mulig, men
vi tror vel fortsatt at det ikke holder helt inn der. Det... Og at de skal ned, men, men det er som du sier, det er jo Everton og Nottingham er holdt på å si de valgkarte her da, til disse klubber, rett og slett, for at vi, denne datoen den er satt en gang i slutten av mai, tror jeg. Ja. Hvis jeg ikke husker helt feil, og da, det er først etter at sesongen er ferdig, og at de tar, de tar stilling til den financial fair play-løsningen. Ja. Ja. Ja, det blir spennende å se, altså. Det er... Det er jo, altså... Det eneste vi vet er jo at Nottingham Forest og Everton har brutt financial fair play på nytt igjen. Ok. Sant? Ja. Det er det eneste vi vet. Så det, det, det er nok... Men så er det formidlende omstendigheter, mm. og så blir det... Blir det en, kall det en dialog med, med FA. Og så får man jo se på straffa. Mm. Ja. Mm, men det er merkelig hvis, hvis de ikke får straff, rett og slett. Mm. Spørsmål, eller det vi tror er egentlig hvor, bare spørsmålet er hvor mye. De fikk jo nå redusert, Everton fikk nå redusert straffen sin med 4 poeng, ned til 6. Det hjalp jo selvfølgelig, men det er vel, man tror at de får nye 4 eller 6 poeng da, i straffen. Fordi at det er vel 6 poeng straff bare for å bryte reglene. Det har vært... Ja, den vanlige kodimen her da. Skjønner. Så vi får se, og det samme gjelder Nottingham, ikke sant? Her er det sånn der, de solgte ut bilder på riktig eller feil side av kalenderen eller regnskapsåret. Hallo? Det, ja. FA mener jo det at det er ok, greit, det er, det er ikke sånn det skal fungere. Nei, nei, nei. Ja, vi skal ikke tvinge klubber til å selge folk billig bare for å havne på riktig side. Ja. Så det er, det er litt der det er. Mm. Neste match igjen. Fulham mot Tottenham. Der røyk Tottenham, altså først og fremst så røyk de mot et Fulham som var bedre enn Tottenham, synes jeg. Lite bananskall, ja. Men når du så på matchen, så var det en fullt ut fortjent seier til Fulham. Det har kanskje ligget litt i korta. Fulham var inne på en god periode nå. Ja, ja. Ja. Men det er, det, er et, det er et seit lag, og når de får det til å klaffe, så er det veldig, veldig gode. Ja. Ja. Og så synes jeg, altså, han rumenske stopperen jeg hentet inn, han Dragusin, han er ikke... Ikke imponert? Nei, altså, han er ikke Van de Ven erstatter, en helt annen spilletype. Så det synes jeg var veldig rart å se på, og det, det så man jo når man hentet nå da, at det er en annen spilletype. Men kan en han trenger å akklimatiseres litt grann, altså. Akklimatiseres litt grann, ja. Og da liksom blir vant til tempo og de greiene der sånn, men han så tung ut, altså. Og da er jeg sånn spent på når de skal stå så høyt, løpe, altså hvis det blir slått langt nok og kontres på og litt sånne ting, så blir jeg spent på om han faktisk holder vann. Og det er jo Fulham kriger jo. Altså, de kriger Tottenham i stiger. Det er det de gjør. Tottenham har litt mer ball innad, det er det. Men Fulham skaper flest sjanser, store sjanser. Og det er jo, ja, nei, de spiller en bunnsolid kamp, synes jeg. Så... Ja, det var, altså, det var et Fulham som hadde en god dose av både vilje og evne i den kampen der. Og så da mer enn Tottenham. Så fullt ut fortjent 3 poeng til Fulham. Og sterk hjemme seier også. Ja, ja, ja. Og det er jo, man har jo nå når Tottenham ved å slå Aston Villa, så hadde de en fot på fjerdeplassen. Og da da blir rett og slett altså, grisebanka litt da er jo not good. Ja. Ja. Nå skal det sies da, sånn tabellmessig, Aston Villa har 56 poeng, Tottenham med 28 kamper nå har 53 poeng. Det er pluss 18 til Aston Villa og pluss 17 i målforskjell. Ja, så her er det bare, dette er så jevnt som du kan få det til. Ja, men det er, altså hadde Tottenham vinn i nå, ja, så hadde det vært over. Ja, ja, ja. Så det er... Ja, det er fett fight. Ja, ja. Og så tenker jeg liksom, du har jo snakket om at United, de har
Hva du sa, 2% sjanse for å ta fjerde eller femteplassen. Ja. Og da tenker jeg at Fulham tar en 3 poeng mot Tottenham. Det gjør jo at den øker litt i hvert fall. Mm. Så kan man jo snakke om Aston Villa etterpå, som da ikke tar en 3 poeng mot West Ham for 1-1. Så da, de taper jo poeng. Så må United henge, vinne sin hengekamp da. Ja. Det er hengekamp, ikke sant? Ja. Ja, det er hengekamp til altså, det vil si at nå den jo bare halvspilt ja, ja. Den runden her, så det ikke noe hengekamp for sånn sett. Ja, ja. Det er hengekamp til Aston Villa da, som har nå spilt 29. Men Tottenham og United og flere av de andre lagene har bare spilt 28. Ja, ikke sant, ok ja. Så sånn sett så blir det en halv runde til som spilles en sesonganledning ja. Ja. Men det gjør, jeg vet ikke hva de har cranket tallet og sånt. Men tenker at det ikke en United negativt i så fall. Ja, overhovedet ikke, og det, men det forutsetter da seier på seier. Og, ja. Og det, jeg tror Tyskland et av de landene som ligger over England i den der koeffisienten, Europa-koeffisienten. Ja. West Ham slo ut Freiburg, og det hjelper jo. Nå har faktisk det endret seg da, det vi snakket om forrige uke. For det, nå er faktisk det sånn at nå tror jeg faktisk England ligger litt foran. Okay. Så nå i femteplassen en Champions League kvalifikasjon. Okay. Ja, ikke sant? Ja. Men her er det sånn, det er sånn vi snakker desimaler på sånne prosentregninger eller sjansestatistikker her altså. Ja. Så det endrer seg fra hver eneste uke så lenge det spilles Champions League eller Europa League og Conference League. Det er bare sånn for å skyte inn. Norge fikk jo bare to lag i Champions League kvalifikasjon. Ja. Og det er litt moro. Ja, nå går vel den ene første plassen, altså Bodø-Glimt, går rett til altså siste kvalikrunde. Ja. Så det er jo kult. Det er så kommer det Europa League uansett. Men derfor at Champions League skal utvides? Ja, nei. Altså Norge har gjort det såpass bra. Altså Molde og Bodø-Glimt har gjort det såpass bra at de har tjent seg opp såpass mange poeng. Ja, men antall lag i Champions League skal utvides. Nei, men allikevel. Fordi Norge har gjort det så bra, så får de plass til dem. Ikke på grunn av at de har utvidet. Nei, men det er jo... Men, ja, hører jeg til hva jeg sier nå. Så, ja. Det er vanskelig. Yes. Yes. Mm. Men da er vi over på dagens kamper. Ja, det er en kamp da. Sånn. Ja, en kamp. Ja. Og det er West Ham mot Aston Villa. Mot West Ham da leder ganske lenge. Igjen litt sånn rufsete forsvarsspill av Aston Villa. Slipper til litt for enkelt. Ja. Altså, West Ham får jo da det er i hvert fall en scoring annullert også, de tidligere. Ja, nå får han annullert ganske langt ut på overtid der altså. Jeg var spent på om Watkins skulle spille, for han ble tatt av banen i Europa eller Conference League. Ja. Så jeg var usikker på hvordan han spilte jo. Vi kan ikke så veldig prege av det. Men Aston Villa nå er litt sånn vanskelig å spå. Nå er jo 1-1 bort mot West Ham, det er ikke et dårlig resultat. Nei, altså, men hadde det vært for et par uker siden, så hadde de sagt, oi da, fordi West Ham var helt ute og sykla en periode der. Men nå har de klart å liksom komme litt på G1. Så da 1-1 bort mot West Ham, synes ikke jeg er så... Nei, synes det er greit, jeg. Helt enig. Ja. Så nå er det litt sånn... Begge de to lagene der, tenker jeg 1-1, sånn, ja, det er U der, og det er liksom, kunne man tenkt på forhånd. Men så er jeg spent på utviklingen av dem, for nå begynner de å komme langt i Europacupen også. For nå begynner de å spisse seg til der, nå er det ikke nødvendigvis sånn at man kan hvile spillere mot et eller annet rart lag, eller hva man møter. Men så nå er det liksom, så jeg så West Ham-kampen, og de kjørte... Det var liksom, de knuste jo Freiburg til slutt da, så det ble litt sånn, men i starten så var det seit. Sammen med Villa, tok lang tid før de putta og liksom sikret seieren mot Ajax også. Så de har jo kostet mye energi, eller mye krefter da. Så nei, så... Men det er jo, de disponerer jo, altså ja, de koster mye krefter, men samtidig så virker, de tar seg videre. Ja. Og de spiller bra også, synes jeg. Dette er første sesongen, i hvert fall Villa, ute i Europa. På en god stund. Og så ser man at West Ham liksom
kritiserte jo de litt, liksom litt for mange sentrale midtbanespillere, og sammensetningen var litt rar, og ja, og så, nå er jo Kudus tilbake fra Afrikamesterskapet, han har vært en stund nå da, men så er Paqueta tilbake fra skade, Antonio også tilbake, ja, men Paqueta er viktig altså, ja, og man ser han, han er litt sånn allrounder, holdt jeg på å si, han spiller litt på kanten og litt inn sentralt, og, ja, og er litt sånn spilfyrer, litt sånn playmaker-aktiv, og så kommer Antonio inn da, så får de seg en ordentlig spiss da, for da har de jo hatt Bowen på topp, og det er ikke, han, han funker jo han, han skårer jevnt og trutt han, men han er bedre på kanten enn han er på topp. Ja. Så til neste sommer så må vel West Ham skaffe seg en spiss, tenker jeg. Ja. Det er vel høyt på ønskelisten til Moise, hvis Moise får lov til å være der. Ja, ikke sant? Så det er også et spørsmål oppe det hele. Mm. Så, men det er, de deler jo poeng, og det gjør jo faktisk at West Ham kaller, holder plassen sin da, på, på syvende. Kan måtte se seg forbigått hvis Brighton vinner sin kamp. Men enn så lenge, det er jo litt som sier da, dette var syvende mot fjerdeplassen, og det er, det er tett. Absolutt. Er det? Absolutt. Så det er det, men det var det, var det jeg kaller halvspilt runde 29 av Premier League. Det var, ble noen kule matcher, så kommer, kall det, rosin i pølsa. Rosin i pølsa, litt, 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 ja, men når er det, vet du, husker, husker du når det, ja, men husker du når neste runde skal spilles? 30. tror jeg det er. 30. Mars? Mars, ja. Om det er den helgen der. I påsken også? Ja, fordi det er lørdag, ja, 30. Oi, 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 det er bare å glede seg, det er bare å glede seg. Da er Brentford United på lørdagen. Påskeegg og fotballmatch. Så er det Liverpool-Brighton. Oi. Så Brighton takker den. Nei. Går ikke forbi West Ham. Ja. Men nei, så det blir spennende. Men det er etter landslagspausen, som er litt sånn kjedelig. Ja, for oss i Norge. Ja, fordi det er privatlandskamper, men så er det noe EM-kvalik. Og det er litt mer gøy da, men man må, ja, så det er ikke, det er det på torsdag, tror jeg, så er det jo folk. Vi skal prate litt om landslaget på tampen, hvis du ønsker, men vi får se, se om det. Ja. Vi går videre, for nå beveger vi oss inn i den, kallet, den halvdelen som kalles FA Cup. Det har vært spilt fire kamper denne helgen her. Kvartfinaler. Kvartfinaler, ja. Det er helt riktig. For noen kamper det har vært da. Men samtidig, altså, det har vært en døv kamp, synes jeg. Ja. Og det var City Newcastle. Ja, den var ferdig etter når man så formasjonen til, altså, den var ferdig til 31 minutter den. Ja, når man så formasjonen til Newcastle, så tenkte jeg, nei. Men ja, vi kan starte med Wolverhampton Coventry da. Ja, det kan vi. Ja, fordi den er først på, den er først på lista, ja. Og der er det, altså, men det er bananskall også da, og kanskje rundens skrell. Ja. Wolverhampton ryker rett og slett ut mot Coventry, som er et championship-lag. Det er ikke sånn topplag, de er vel sånn, altså, nå er Coventry er ikke dårlig, men jeg tror de ligger på øvre halvdel, men, ikke, men jeg tror vi er en sånn 6-7. Ja, men jeg er litt usikker på, jeg lurer på faktisk om de er rett utenfor kvaliken, ja, faktisk. Ja, så de er, ja, altså, det er sånn veldig, altså for å rykke opp, så ja, okay, de er på 8. plass, ja. Og 3-6 er jo kvalik for å kvalifisere seg opp. Det er to som går direkte opp, så de ligger litt til å så på det. Tallene, de skårer mye mål. Men altså, jeg satt og så på kampen og syns, vi har snakket om Wolverhampton, at det er litt sånn der jojo-lag, litt sånn vanskelig å spå. Synes jeg første gangen så spiller de vanvittig dårlig. Enten det, så spiller Coventry bra. Jeg vet ikke helt hva man skal, hvordan man skal, hvordan, man kan sikkert, det er forskjellige måter å se det på da. Altså, for å ta Wolverhampton først da, så har vi sagt det flere ganger, Wolverhampton er et lag som taper når vi tenker at de skal vinne, og vinner når vi tenker at de skal tape. Ja. Og det er en klassisk sånn her, så vi tenker, det er hjemme på Molineux.
Wolverhampton skal valse over Coventry. Mm. Mm. Om de ikke gjør det, så skal de i det minste vinne. Mm. Men her taper de da matchen. Mm. 7 og 10 minutter på overtid. Ja, men altså, de, første gang var de mindre bra. Ja. Men de kommer ut i andre gangen, da synes jeg de faktisk ganske gode. Mm. Og da putter de jo 2, og så slipper de inn på slutten her. Nei, så det var ikke... Nei, det, var, det kjipt. Ja. Jeg så Gary O'Neill var ganske rimelig gretten på motstandermanageren. Fått med meg også. Men ja, jeg vet ikke, altså, det må jo være så kul for Coventry. Spille på Wembley. Semifinale. Det må jo være så kult da. Ja. Altså, da møter du ikke, møter ikke hvem som helst heller der? Nei. Et eller annet jojo-lag det også, tror jeg. Ja, det er et jojo-lag. Nei, men... Det er ikke feil. Nei, men... ja. Nei, så de tror jeg er høyt oppe nå, for å si det sånn. Ja. Og så er jeg spent på det jeg også sånn... Bruke det her da. Til å prøve å... Prøve å rykke opp. Ja. Tror jeg blir viktig for de å komme seg opp ja. Også. Det er gammel storhet. Nei, så... Nei, men altså... Er kult, ja. Men samtidig også bare sånn... Det er jo, altså, det er drit dårlig av Wolverhampton, mm. og så er det samtidig fett at man har disse her cup-bombene, da. Det er jo det det er, det er en cup-bombe. Og absolutt. Coventry da, championship, nå når semifinalen og skal møte Manchester United på Wembley. Det er jo, det er dritkult. Ja. Så lenge leve, det er, cup er cup, ja. Det er vel derfor, derfor det heter det. Ja. Men Wolverhampton, det er bare, sorry, det suger. Og så er det City da, mot Newcastle, som igjen da, matchen er ferdig til 1-5 minutter. Mm. Jeg så første gangen, og så hoppet jeg over til Tottenham-kampen, de spilte samtidig. Jeg så bare det at dette her er, dette greier jeg ikke å bruke alt for mye tid på. Mm. Det er, jeg så det jeg tenkte å se. City var bedre enn Newcastle. Mm. Ja. Men det er jo også... de stilte opp i en sånn 5-3, 5-2-3, et eller annet versjon av laget. Uten tripper. Og når jeg tenkte sånn, ok, nå har Eddie Howe tatt hensyn. Det kommer ikke til å funke. For da gjør de rett og slett sitt i en bjørnetjeneste. Da får de trille, og så håper de på en kontering, og de skapte noen sånne der, nesten sånne der, jeg tror Isak hadde en avslutning der, som var litt sånn nære, men så er det sånne der pissmål da, altså hvor Silva skyter, treffer, eller motstyr, for en deflection også, på begge liksom. Ja, ja. Ganske spesiell da, for sånne der fin sånn... Ja, men andre er jo noe, han prøver å nikke, og det satt og hørte på... Botman. Ja, men jeg satt og hørte på diskusjonen i studio sitt i Newcastle om betydningen av keepere da, og da spesielt for Newcastle. Om Dubravka kontra han der som er skadet nå, kom jeg pokker ikke på hva han heter for noe. Men han den gamle Burnley-keeperen. Ja. Det å dirigere sin forsvarsfirer da, femmer i dette tilfellet da. Hva det har å si. Og det er jo det. De har jo fått inn en keeper som ikke er første keeper. Valgte å ikke hente en. For de gikk jo rykter om De Gea inn, blant annet, og litt sånne andre ting. Jeg vet ikke om de valgte det på grunn av Financial Fair Play. Aner ikke. Men, altså, man kan, som hindsight, man, altså, et bokklokskap, det er jo klokskap det også. At du er ikke god nok. Karius er ikke god nok, så de må... En annen keeper skal jo ikke være god nok, altså, sånn, i Turin. Ortega er jo ikke nødvendigvis god nok for City han heller. Men god nok allikevel. Skal jo inn og gjøre en jobb, da. Ja. Ja. Og det skal holde. Og så er det litt sånn der, igjen, altså, Haaland får mye pepper, og... Jeg vet ikke, jeg synes mot Liverpool så han tung ut mot slutten. Han ikke, kommer tilbake fra skade, da. Han har punch som pokker. Mm. Matchformen, den sitter jo ikke. Så det er klart at han får en sånn der klassisk dupp da. Det er ganske normalt sånn, før formen liksom begynner å stige igjen. Det er klart, du går jo veldig fort opp også. Jeg kan kjøpe den. Går det litt sånn, det er Jeg kan kjøpe den. Ja.
Han trenger litt mer futt, rett og slett. Ja, så er det ikke glemt at det var match uten Kevin De Bruyne, da. Ja, ikke sant? Ja. Så det er klart det materen. Nei, så, nei, jeg er spent på... Ja. Men det er Coventry og City da, som tar seg videre den dagen her i FA Cupen. Og da er det slik at City møter Chelsea. Det kan bli en ganske kul match det også. Ja. Så, men da er vi jo faktisk over på dagen i dag, og den første FA Cup-kampen som gikk i dag, det var Chelsea mot serieleder i Championship, Leicester. Leicester, ja. Som er på full vei oppover igjen. Ja. Vel, det virker sånn i hvert fall. Ja, det skal overraske meg. De har ganske god margin. Jeg tror de har en 6-7 poengsledelse ned, kan det stemme, eller? Nei. Nei. De ligger på andre plass. Det er en gang mindre spilt, da. Ja, men ikke ned til de andre som ikke kan komme opp. Det er jo sånn 14 poeng, men det er ikke, men altså, 22, 14. Altså direkte opp i går kvalik, det er to forskjellige... Slapp av, du trenger ikke å poengtere at jeg tok feil. Ja, nei, men altså, det er to forskjellige ting, det kan du bare snakke om Conference League og League 2 og League 1 og Championship. Men du trenger ikke å poengtere at jeg tok feil. Det er meningen om at de ligger øverst. Ja, ja, men ikke akkurat nå da, fordi de har en kamp mindre spilt. Ja. Men vinner de den eller får gjort da, så ligger de på toppen. Ja, det kan vi si oss enige. Ja, ok. Men de ligger godt an i hvert fall. Det gjør de, ja. Så det er et Chelsea som møter et Leicester-lag. Leicester som er i stimen. Chelsea som har varierende resultater. Og det bærer jo denne kampen her preg av. Fordi Chelsea starter bra med en veldig fin assist fra Jackson der, faktisk. Slår han kjempefint inn foran mål der, og Kukurea kan bare tappe den inn. Fint løp, for så vidt. Jeg synes Chelsea er så god i det. Ja. Og det er jo en påminnelse kanskje litt til Leicester om at her er Premier League. Men så, ja, Chelsea går opp til at en 2-0-ledelse, nå husker jeg ikke det målet til Palmer der, jeg lurer på om ikke det er litt klabba på oss her goal, tror jeg. Header, eller? Jeg husker ikke. Jeg husker ikke helt det. Men igjen da, Palmer, gjør poeng. Viktig. Og så starter jo da andre omgangen med at Chelsea går ut på det merkeligste selvmålet til Diassi som jeg har sett. Altså, det er ikke, altså, han skyter den rett i eget mål, altså ballen toucher ikke bakken, han går rett i nettet. Det har skjedd den beste, altså. Ja, det har skjedd den beste? Nei, det har skjedd de beste. Altså, okay, det er mange, mange morsomme skjermål oppe. Jo, men den der, altså, fra nesten, det er nesten sånn Beckham-scoring, uansett, jo. Hva har du prøvd på? Nei, men det er jo nettopp det, det ser jo veldig dum ut, ja. Jeg er enig i det, altså. Og så er det Mavdidi. Mavdidi, ja. Ja. Han er god da for Leicester, faktisk. Gamle City-spilleren, eller? Ja. Er det det? Jeg lurer på om han gikk fra City eller... enten svarer City eller Chelsea, en av dem. Ja, men det står bare... Sorry, når jeg sjekker så er det bare Montpellier, så jeg vet ikke. Ja, nei, jeg husker ikke. Men han dribler seg gjennom, da, og... Setter den i kassa? Setter den i kassa. Setter den i kassa. Ja. Men så får de med mann utvist. Ja. Ja. Og det gjør jo at Chelsea da tar tilbake initiativet og putter to mål på overtid. Ja. Og det er jo... Ja, tjukk med Mika. Og det er, altså det er to spillere som ikke nødvendigvis har spilt så mye slash puttet så mye. Nei, det blir jo byttet inn på den i den matchen der. Så det er jo... Ja. Så det er jo... Bra sånn sett da, og det er en... Chelsea skal gå videre. Ja, det er greit nok, men nå har de to seier på rad da. Ja. I hvert fall, hvis man sjekker da, jeg tror det er det det er, men det er fordi de sa jo at de vant. Men er de litt sånn, ja. Newcastle, Leicester, så har vi gjort mot Brentford, seier mot Leeds, det fikk jeg på den. Er det litt sånn, så er det Burnley nå. Kanskje de... Og nå har vi din streak. Ja, og så får det United da, etter det. Og så Sheffield United. Altså... Vi får se. Ja. Det er kamper som skal spilles. Ja. Men som du vet,
Er det ingen lette kamper i Premier League? Nei, ikke FA-cupen heller. Nei, tydeligvis ikke. Men det som er, det som, på en måte, hvis man skal kritisere Chelsea for noe her, det er at det røde kortet kommer i 73. minutt. Vi må helt inn i overtiden før de faktisk begynner å avgjøre kampen. Altså. Men jeg tenker også at når de leder 2-0, så skal de klare å... Altså ikke nødvendig... De skal drepe kampen, da. De skal ikke la... Altså et antall dårlige lag kommer inn i kampen igjen. Så de skal klare å kontrollere den. Og det er ganske mange lag som er slite med det. Det er bare... Så jeg føler det er en sånn der neriks... Altså sånn... Det er sånn nerikslag holder på i Premier League. Og det vi ikke klarer å liksom ri av stormen, da. Ja. Det der målet til Disasi, da, det er jo... Ja, det er vanskelig å forsvare seg mot. Ja. Ja. Ja, den ser du ikke komme. Det er rett og slett et stikk i ryggen. Så enkelt er det. Men det gjør jo da faktisk at det er litt sånn som vi nevnte i sted, det er Chelsea og City som er semifinalist. Første semifinalist er der, og så er det United mot Coventry. Og da er vi over på kampen i dag, som da er Manchester United mot Liverpool. Kamp nummer to, ja. Kamp nummer to, ja. Ja. Og jeg startet vel episoden da med å si at jeg er sliten. Her sitter du og jeg på hver vår tue. Jeg med en liten sånn en drakt under her. Den varmer godt i dag. Men det ikke vi så tannflesjen helt enda, for det, vi har bare kommet oss videre, men hadde man da klart å vunnet det, så hadde jeg... Men vi må bare inn i den matchen her. Og så kan vi starte med å si for en match. Ja. Begynner jo å bli mange... Altså, Liverpool er innblandet mange... Kule matcher nå, City-matchen, og så har de i Europa-cupen, så har de puttet 11-12 mål på, det er antatt dårligere motstander da. Men det er innblandet i ganske mange åpne, litt sånn Texas-matcher. Deriblandt den her. Så ja, gøy, men United er gode de første... Første 30 minutter. Ja, sånn 30-35, ja. Så er de gode. Og de gjør liksom det, jeg føler det Liverpool er, det er det mange lag gjør mot Liverpool. Når Liverpool er litt sånn off, eller sånn keksete. Jeg føler litt sånn som jeg sa Liverpool mot Arsenal, hvor de ikke liksom slår langt nok og skal liksom trille seg og koses, altså være litt sånn breiale. Så United er gode i presset. Jeg føler de river midtbanen til Liverpool litt sånn, ikke stykke, men de kriger dem litt ut av fatning, og så er gutta på topp løper som bare rakkeren. Ja, så jeg synes de er gode, altså. Altså, jeg må bare med hånd på hjertet si at dette er den beste United-matchen jeg har sett på... Lang tid? Ja, og da tenker jeg ikke egentlig bare på resultatet, for jeg hadde egentlig bestemt meg for å si uansett her. Men ja, det der var altså, United kan spille fotball. Altså, hvor er dette her blitt da? Hvis de har det der i seg, hvorfor kommer ikke det til syne oftere? I dag var det vilje, det var tæl, det var mentalitet, det var tre stykker som kranglet med hverandre ute på banen samtidig der, fordi at det var feil valg, ikke sant? Bare, det, altså det var en vinnervilje som var så langt utenfor drakta, som jeg har ikke sett det, jeg får gåsehud når jeg faktisk snakker om det, jeg kjenner at det står i panna også. Det er det du vil ha. Et Old Trafford da, som sugde til seg den energien fra spillere. Du hørte bare at når Liverpool supporterne begynte å synge You Never Walk Alone inni der, og så til Europa fra United, altså jeg har ikke hørt det på lang tid. Det der var bare helt nydelig. Ja. Jeg klarer ikke å se det. Altså, det er liksom, ja, dette er sjelden kost for oss United-supportere. Å være innblandet en sånn type match. Og ikke bare det, men i tillegg til det å ende opp med å komme seg videre. På den måten man gjør, så høydramatisk. Ja. Men først og fremst fotball som blir spilt ut på matta der i dag. Men det er så morsomt, fordi du snakker, du er jo så... Ja! Jeg føler deg uke inn, uke ut, da. Ja. Ja.
Så for meg så det liksom... Ja, men det er forskjellen. Det får være lov, da. Ja, ja, men det er forskjellen på Liverpool og United akkurat nå. Dere har hatt en periode nå hvor dere spiller sånn hver eneste uke. Dette her er det eneste United-supporterne har etterlyst. Så får vi det servert en sånn type match mot denne rivalen her, da. Og det er klart, da ser man jo egentlig hva som kan bo i dette laget her, og alle løper på seg, kramper og krabber omtrent ut på der. Bruno Fernandes detter ned som midtstopper på slutten der, og det er bare, altså... Jeg er så spent på deg, for nå er det så høyt oppe da. Ja. Og jeg satt og tenkte... Ja, vi er jo forberedt på skuffelsen. Nei. Altså, jeg satt og tenkte utover matchene, bare, herregud, så dårlig trent United der. For da synes jeg, altså, gode, og så synes jeg Liverpool veldig gode, og så putter du to mål veldig raskt, så jeg bare tenkte, nå klapper United sammen. Ja. Men også i andre gang, synes jeg, starten av andre gang, synes jeg Liverpool kjempegode, og det Liverpool driter jo seg ut. Og så det tabba Darwin Nunes, og tabba Elliot, som gjør at det snur. Og det jo, det er sånn kampene det er sånn som skjer. Ja. Men, Da de ganske slitne, og jeg blir liksom sånn, oi, så dårlig, altså, jeg synes ikke de klarer å holde ut. Liverpool har spilt mange flere kamper, men virka vassere, og så får jo alle personer, sorry at jeg sier det, ut på banen, så det Anthony med høyre, som jeg tror ikke har sett han, det eneste han bruker høyrebeinet sitt på, å stå. Ja, jeg skrev jo det i den der, jeg håper denne gruppe-chatten vår, også han! Ja. Så det må jeg ha gjort litt vondt da. Hvordan da? Altså, at det han? Nei, det føler jeg liksom, nei, det gjør jeg ikke, ass. Jeg tenker at det som kjipt jo da at det jo ikke det, men altså, at det kommer så sent. Men så kommer jo ekstremgangene, og jeg synes begge laget det som litt gøy det matchen her, at jeg føler begge laget gå fra? Ja. Ja. Det er ikke sånn at de bare danker ut en halvtime og så det straffekonk. Den ekstra gangen her lever. Ja. Det to mål, eller tre mål som skår ekstra gangene. Det er selvfølgelig bare. Og så synes jeg måtte le litt når Diallo ble utvist der. Ja. Og det er hjernemist. Og så tenker jeg sånn, det er greit. Ja. Ja. Det er, men det er ikke helt uten kontroverser i den kampen her likevel. Fordi at først og fremst McTominay rett sted. Ja. Rett tid, skår igjen, kunne skår to mål, ja det nevner det er sånn, der føler jeg forskjellen mellom disse lagene her, litt sånn som Salah, for litt sånn samme tilfelle, Salah putter, McTominay gjør ikke det. Ja, ikke sant? Det er sånn hvor effektiv og dødelig de er da, Bruno Fernandes, ja, altså, kunne, altså jeg sa at når jeg så det, så er jeg sånn, det blir tatt på vei, det blir rødt. Ja. Altså, det var, jeg var sånn, det var, altså han blåste, jeg tror ikke dommeren så det ordentlig, så han blåste frispark, og så tenkte jeg, ja, men nå går VAR inn, og tar det, var jeg helt skråsikker på. Ja. Og da ble det ingenting, ikke gult engang, og jeg ble liksom sånn, what? Og det, og så, ja, men la det ligge da, og så går det da, er det McAllister, når Maguire går inn med brystet, og så tar McAllister opp foten, og så treffer han Maguire, og så får Liverpool frisparket. Altså, jeg mener ikke at det er et rødt kort, fordi han... Det er det ikke, og samtidig... Det er litt det vi diskuterte sånn om straff og sånn, så da ble det sånn, er ikke det frispark til United, men samme det. Men jeg mener jo, altså Bruno Fernandes sitt, som har gult fra før, og går inn, at han går inn på den måten her, synes jeg mener, ekstremt heldig som slipper unna. Ja. Det er noe. Ja, men det blir sånn der, som man diskuterer med VAR hele tiden, altså, jeg bare sånn... Det kan man godt si, altså, det hadde... Man kan si at man er heldig som får bevare Bruno oppe der, da. Samtidig så er det dritkult for matchen. Ja, ja, ja. Sånn sett under et, at man ikke får noen sånne ting som ødelegger, da, ikke sant? Men... Ingen kunne sagt noe på hvis han hadde blitt utvist. Det er vel sånn der, i og med at dommeren ikke velger å gi gult kort,
så tror jeg det bare sånn, det vel var, det men ikke clear and obvious. Ja, nei, men altså, men det jeg tenker er at dommer, altså, VAR kan ikke gå inn og gi en gult. Nei. Nei, men de, altså, jeg mener at den såpass, han såpass fart i det, beina ganske strakt, eller strakt, og det ser jo veldig voldsomt ut fordi Soboslai skyter da. Men jeg mener da at fordi den strak, den høyt, og gjennom farten han kommer, så mener jeg det rødt. Og da mener jeg at VAR... Direkte rødt? Ja. Jeg mener da at VAR skal gå inn og si at det et rødt kort. Ok. Ja. Og det min personlige mening. Og det hadde vært akkurat det samme som jeg... Altså, om det hadde vært en Liverpool-spiller. Jeg hadde vært ærlig på, altså. Og det, den eneste grunnen til det liksom... VAR kan ikke gå inn og si at det blir gult. Jeg sa... Med en gang det skjedde? Jeg ikke enig at det direkte rødt kort. Jeg er enig at det kunne vært et gult kort til også. Men det hadde bare aldri gått til å sagt. Nei, det er liksom eneste grunn. Det derfor jeg var på jeg mener det et, jeg mener at det et soleklart et, faktisk. Er du det? Ja. Nei. Det kanskje derfor var... Mener jeg ikke at foten sånn, så strak som det du skal til også? Ja, da kan vi se det etter her. Etterpå, ja. Men jeg... Jeg, min mening, det var en såpass takling så han, at han ikke fikk gult på han, og så rødt, det er der jeg Ja, og det jo dommeren... Jeg synes at det samme, da. Ja, men jeg tror ikke dommeren får det med seg, Nei. Og derfor så blir ikke gult, og VAR går ikke inn og sier at det gult kort. Så... Men hadde det vært litt rødt kort, som du mener, så hadde jo VAR sett det. Og det har de jo gjort. Ja, altså, ja. Dem har jo dømt at det ikke rødt. Ja. Og det synes jeg, mener jeg da, feil, da. Da dømmer de heller ikke at det gult, ikke sant? Og det derfor han får dårlig å være på banen. Nej men alltså VAR kan inte gå. Nej, men det Så men men hjärtat i halsen när Rashford sätter den utanför eller sista sekunden. Sista sekunden där ja. Jag får se någon. Jag tror min sambor sa oj, han trodde att den gick in. Ja. Men jag tror jag Rashford trodde ganska rätt där. Og så ble jeg liksom, ja, men da, offside, og så var det ikke det heller, så da var det, ok, greit. Da tenkte jeg mitt, ass. Da tenkte jeg, nå taper jeg United. Ja. Ja. Og så når Eliasen gikk inn på 105 der, med deflection, så tenkte jeg, ja, nå det ferdig. Andre fordann. Ja. Men så jo Rashford, setter han bra på en touchen der, altså. Ja, man måtte ha tre forsøk. Ja, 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 men goal er goal, da. Altså sånn. Ja, men det er forskjellen. Ja, det enig. Ja, men igjen, Liverpool hadde Salah hadde satt 3 av 4 og ikke 1 av 4. Så det litt sånn. Men så kommer Diallo da, på tampen. Ja. Jeg tenker... Synd på han? Hæ? Ja. Nei, jeg tror han Ikke fått nok sjanser. Ja, det også da. Men når han får sånn sett, da. Men når han får ballen der av Garnacho, for det Garnacho, ikke sant? Ja. Så får han liksom, det sånn halvdårlig touch. Ja. Så får den litt sånn, så tenkte jeg, den ferdig nå. Og så når han skyter, så tenker jeg, oi, den går utenfor. Og så bare, så sniger den seg inn. Ja, nei, så det Bra avslutning. Jeg også tenkte at den, nå den... Altså, jeg tenkte at sjansen for å få mål nå vesentlig redusert. Og da bare... Men han klarer faktisk å liksom sette. De lengste der, da. Og det ble bra. Jeg tror det som så kjipt nå, altså sånn, med United sine øyne, at landslagsoppholdet kommer. For den boosten de får av, eller man kan få av en sånn kamp, den kan være stor, altså. Absolutt, men samtidig så tenker jeg at det greit at ikke de skal spille matchen på onsdag, altså. Ja, for den her, den kampen her, den tror jeg sugde krefter ut av ganske mange bein. Ja, og den måtte jo helt rullestol til McTominay etter den kampen her. Men samtidig er det, du klarer å løpe mye på mye positiv energi, altså. Ja. Så ja, nei, det blir, ja, nei, så får vi se da. Ja. Men så vi gjør sånn, vi takker for kampen. Ja. Det var fet match. Ja. Og så det semifinalen mot Coventry. Så jo spennende, altså, ja. Når du sier at Wolverhampton skal slå Coventry, da tenker jeg at United skal slå. Så, så du caller jo nå at United der igjen i FA-cup-finale. Jeg vil... Sett i din lille glasskule. Ja, den lille glasskula mi, den spår en United-seier på Wembley mot Coventry der. Blir det derby, eller? Ja, og da tenker jeg at faen poenget. Ja. Ja, altså, ja, men jeg veldig spent da. Liverpool har møtt. Det skal spilles. Ja, men hvis man ser sånn, snakker om Liverpool og United da. Ja. Det andre matchen til Liverpool og United. Ja. De har en til. Ja. Begge kampene så føler jeg at Liverpool har liksom gått inn som ganske store favoritter.
Og begge ganger har de dritt seg ut. Ja. Og jeg bare tenker, som bare sånn, Klopps siste sesong møter i teorien liksom sånn historisk sett kanskje en av sine største rivaler. Mm. Og liksom spiller 0-0, taper på overtid i en kvartfinale i FA-cupen. Mm. Den siste matchen, eller den siste United-matchen. Er den på Old Trafford eller? Den, Nei, den er på Old Trafford enda. Ja, men ja, det stemmer. Ja. Den tror jeg blir... den blir hissig. Ja. Jeg tror at den tror jeg Klopp den skal vinnes. Ja. Og nå er det lov å krysse alt det man har da, som United-supporter, at de faktisk klarer å hoste opp en sånn kamp til. Mm. For hvis de skal slå City, så er det akkurat det der de må gjøre. Mm. Det er det eneste som gjelder, det er det der de må gjøre. Jeg lurer på å slite litt med United gjør, altså. En uavgjort, eller to uavgjort egentlig da, som, men samtidig liksom gått inn. Altså, jeg tror Liverpool hadde 1,75 i odds på bortebane på Norsk Tipping. Ja. Det var fire, omtrent fire odds til United. Men jeg også, jeg må innrømme det at når jeg gikk inn i den kampen her i dag, så sa jeg at det bare glem. Altså, Liverpool er jo på fullt på høyde med City. City valsa United 3-1. Men det er klart, da hadde man jo... ja, jeg vet ikke hva som har skjedd. Hvorfor er det ikke mer av dette? Og det er det lov å stille seg spørsmålet. Og det skjønner jeg jo. Ja. Det tenkte jeg et legitimt spørsmål også. Hva er det som... Ja, men nå må jo gutta kunne gå inn i garderoben og si at det er... Ja. Det er sånn det føles å bløffe og drakk, da. Men så får vi se da hva litt som skjer sånn i ettertid med Diallo. Det det eneste som kanskje kan surne litt rann her, det vel den her episoden der. Hvor forrige uke Diallo sletta alle Instagram-postene sine om United. Og så skårer han i dag, drar opp navnet sitt og får rødt kort og går rett av banen. Så et eller annet skjer i kulissene der også. Ja, men det er ikke nødvendigvis. Jeg tror bare det at han dro av seg drakk, da tror jeg bare... Jeg tror ikke det var... Fear of the moment? Ja, det tror jeg. Altså. Jeg tror ikke det var veldig gjennomtenkt, fordi det var jo fullstendig... Kok? Ja, og det, jeg tror... Nå er jeg litt sånn usikkerhet når han gikk nedover... han ga ifra seg drakta si til en eller annen fan på siden av tunnelen. Mm. Når han går tunnelen, så går han sammen med en United-mann som driver og klapper han, og så gjør han bare sånn. Jeg tror bare Diallo... jeg tror det liksom rakna for den litt sånn... Ja. Det kan være. Glede. Men ut med Liverpool av FA-cupen. Nå er det ikke quadsen til Liverpool. Ikke, det er ikke den mulig lenger. Nei. En quadruppel. Så det var jo det drømmen da, siste sesongen til Klopp. Da tar man en quads eller en quadruppel da. Men en røyk, så da får man prøve på en trippel i stedet da. Det blir spennende. Jeg skal hjem og se på postmatch-intervjuene etterpå og se hva de sier. Jeg så bittelitt på Klopp sin, og liksom, som man sier, fornøyd, glad, eller liksom, fornøyd med innsatsen, og bla bla bla, og så snakker om matchbelastning, da. Ja. Og da er det, nå er det to uker med liksom, landskamper, håper gutta får hvile, håper den kommer friske tilbake. Jeg vet ikke hvor mange kamp United har spilt, men vi har spilt ganske mange, og så litt den der. Nei, ok, og så, visvasse. Ja, men samtidig er det jo fakta, da, men det, altså, Liverpool har spilt flere kamper enn United. Ja. Men det skal ikke ha noe å si uansett. Da, han har jo matcha. Jeg føler han har vært veldig forsiktig med hvordan han har balansert staden uansett. Så, ja. Nei, så tenker jeg bare, ja, vi får se da. Blir det landslagspause, og så rett tilbake til fullt sjø da. Ja, for da er det vel tre da... kamper på en uke eller noe sånt. Ja. Men vi tar for oss en liten fem minutter med landslaget. Ok. Ja, og jeg satt og tenkte på det. Okay. Nusa, Haaland, Ødegaard, Nusa, Bob Nusa, Nusa skada. Nei, men nå ble jeg plutselig veldig usikker på om han er tatt ut. Ja. Fordi... Det var egentlig spørsmålet. Ok. Hvis han ikke stiller med de fire, hva er han driver med da? Hva tenker du på da? Nei, Solbakken. Ja. Nå har vi kjempebra mann i Nusa på venstre siden. Ja. Vi har Ødegaard og Haaland. Mhm. Og Bob på høyre. Mm. Altså vi snakker offensiv styrke da, det norske landslaget som vi ikke har sett
Ja. Noensinne. Ja, nå fikk jeg ikke med meg alt, og han der som spiller for Celta Vigo gjør det ganske bra han også. Og det samme med Sørlåten. Ja. Putter litt. Skal jeg ærlig innrømme, det eneste jeg fikk med meg fra landslags... intervjuet? Ja, var at Fredrik Gaursnes liksom sluttet på landslaget. Ja. Og jeg er litt sånn usikker på Nusa om han faktisk har tatt ut, fordi han har vært litt sånn skadet, har ikke spilt så mye for Brygge. Jeg tror den der... Ja, at overgangen til Brentford... Pregan? At den ikke gikk igjennom, da. Jeg tror ikke nødvendigvis det har liksom vært sånn en positiv greie. Ja. Og så er jeg... Det jeg egentlig er mest spent på er hva man stiller bakover på banen. Uten Stefan Strandberg, som har vært fast. Så nei, så jeg er litt sånn spent, altså. Nå er det to treningsmatcher, da. En mot Tjekkia. Og Tjekkia er litt sånn... fremme nå, så er det, er det Slovakia? Hva vi ser da, Tjekkia, ja, Tjekkia og Slovakia. Kjører hele gamle... Det er Tjekko. Slovakia, ja. Tjekko og Slovakia. Ja. Nei, så det, nei, så det blir spennende å se, altså. Jeg, det er det som er så død... Strandberg, gutte. Hæ? Strandberg ikke med inn. Ja, men det er... Ja, men det er jeg føler meg så dust når jeg sier det, men man mister litt sånn der følelsen for landslaget, fordi man, jeg føler de alltid svikter. Men så ønsker man på det aller største at de skal klare å komme seg. Vi ønsker at vi ønsker å være med det gode ja. Lag vi også. Poenget er, og er sånn... at... vi hadde veldig høye forventninger til Solbakken, men Solbakken har faktisk ikke gjort noe annet enn å skuffe. Ja, men, så, men det er som du sier da, nå begynner de gutta og de fire på topp, som du sier da, ja. Skal jo være liksom enere på posisjonene sine. Ja. Og så skal jo liksom, keeperen, han er sånn Nyland, hele Nyland, ja. Han står jo en del for Sevilla nå. Ja. Og han har jo vært en av punktene hvor de har vært mye skadet. Men det er stoppeplassen da. Ja. Leo sånn, Østegård spiller veldig sånn innimellom. Vi har jo et halvt landslag som holder verdensklasse. Ja. Og det må jo være noe å bygge på. Ja, det er det ikke noe... Og selv om det er tippeligaen og det ikke stopper i verdensklasse, så er det ikke... dårlige stoppere av den grunn. Nei, nei, nei. Så hvis ikke dette landslaget her klarer å bite fra seg på en eller annen måte nå, så da ligger det hos treneren. Ja, ja. Nei, det er jo... Ja. Oi, det... Se hva gutta får til hver for seg, da. Det er det bare å... Hvis du, som en trener, da, et landslagstrener, så kan du... Altså, filosofi, ja, det er greit, men du må også spille på styrkene til gutta. Ja, ja. Og da skal bare de fire der skal klare å utfordre ganske mange lag, tenker jeg. Ja, ja, ja. Og det er jeg helt enig, men det er jo ja, ja. Nei, det må jo være litt sånn rundt også, da. Ja. Nå spiller Berge spiller fast, selv om det er for et dårlig Premier League, men spiller fast da. Ja, ja. Ayer spiller en del, ja. Som jeg forventer egentlig går inn som stopper. Ja. Så, jeg vet ikke, ass. Det blir spennende å se. Jeg er spent. Jeg vet at både Tjekkia og Slovakia kan... Det er ikke noe dårlig landslag, men jeg føler på en måte at... de må møte opp til match, altså. Ja. Og jeg blir skuffet hvis de ikke klarer å sette noen pinner. Ja, det, ja, ja. Sijek putter for Tjekkia, da. Det kan vi liksom bare... Ja. Det er bankers nå, da. Ja, nei. Det var spennende. Så Solbakken har en jobb å gjøre. Du prøvde å få den med i studiet her, men det var ikke så lett. Fikk fort beskjed om at det har de ikke tid til. Nei. Nei, men det hadde vært kul. Det, altså, man ønsker jo ikke noe annet enn at landslaget skal skape blest igjen. Fullsatt Ullevål. Ja, ja. Jeg føler det... Når du går på tur. Det får de til, og så skuffer de. Så da, man, de må liksom fullføre dette. Ja. Men jeg tror... Jeg er veldig spent på hvordan lagene stiller og hvor mye disse store stjernene spiller, egentlig. Du så jo bare Guardiola gikk ut og sa at nå må liksom Solbakken være litt smart med Haaland. Ja. Så det spørs om han liksom spiller litt her og litt der. Kanskje ikke nødvendigvis 90 minutter hele tiden. Ja, nå får man se, da.
Det norske folket vil bli underholdt. Ja, ja. Så det, de må jo... Altså, de går jo kraftig underskudd i også. Så de må jo fylle den der stadion sin. Mm. Så de må jo liksom få det til. Ja. Det var det vi hadde i dag. Da er det bare en ting som gjelder for de som både hører og ser på dette her. Og det er å like denne videoen. Mm, absolutt. Del den også. Del den også. Ja. Takk for i dag. Takk for i dag. Takk for at du så på, hørte på. Og så ses vi igjen ved neste anledning. Mm.